Vi er en gruppe hongkongere som elsker byen vår høyt. Regjeringen vår prøvde å avvise og undertrykke oss gjennom voldelige metoder. Men det gjør oss bare enda mer sikre. Med dette sier vi kravene våre igjen. Full tilbaketrekking av utleveringslovforslaget. Midlertidig oppsigelse betyr bare at regjeringen vil forsøke å tvinge utleveringslovforslaget på oss på et senere tidspunkt. Vi aksepterer kun en fullstendig tilbaketrekking av lovforslaget. Tilbaketrekking av protestens karakterisering som et opprør. Protestene ble satt sammen fredelig. Det meste av volden kom fra politiet som brutalt angriper ubevæpnede sivile med dødelige våpen. Vi aksepterer ikke karakteriseringen av protesten som et opprør. Vi krever løslatelse av alle arresterte demonstranter, spesielt studenter og sårede. At regjeringen fjerner alle anklager mot dem og lover ingen fremtidig påtale. Ansvarlighet for politiets brutalitet. Vi krever at politibetjente som har brukt unødvendig vold mot demonstranter og journalister holdes ansvarlig for handlingene sine. Oppsigelse av Carrie Lam. Situasjonen har eskalert til nåværende tilstand fordi Hongkong-lederen Carrie Lam har nektet å lytte til folket gang på gang. Hun har vist at hun er uegnet til jobben, og vi krever at hun trekker seg. Vi stopper ikke før kravene våre er oppfylt.